Hva? Jeg er kjendis. Hva? Han er kjendis. Ja. Han er kjendis. Ja, jeg vet det. Han er i NRK. Jeg har sett ham. Altså, han er Gulltanna. Ja. Han er kjendis. Ja. Altså, faen, han er kjendis. Ja, det er det. Og så han er NRK svar på Karius og Doktus. Å fy faen, jeg er god! Konrad, her er jeg. Vi har kommet her i dag for å... Faen, se her da. Hva? Sjekk dette da. Hva er det? Kjendiser, jo. Kjendis overalt? Ja. Kan du presentere deg selv? Jeg heter Konrad Antonsson Gåsut. Konrad Antonsson Gåsut. Og du er en? Jeg er en ful. Ja, du kan si at du er en ful. Hva slags ful er du der? Jeg er en ful liten jævel. Å, fy faen, jeg er god. Konrad, altså, hva slags ful er du der? Jeg er en strots, en strots, en strots, en strots. Strutst, strutst. Adam? Nå er han i da struts. Ok, og faren din? Han er trost. Sitt, sa jeg. Hva er dette? Dette er gjester som har kommet her i dag for å hygge seg og le. De er innbøtt, og jeg skal få dem til det. Ja. Jeg skal få dem til det. Stikk av dere lurt, han er dritt sjelurt nå. Kommer av da. Hva er det du gjør, eller? Jeg er på jobb. Jeg er på jobb. Stel stille, jo. Er du statsansatt, eller? Kone, ja. Du vet at jeg jobber som buktaler. Dagtaler. Altså, når du prater nå, så er det jeg som snakker for deg. Hva sa du nå? Altså, jeg står her og prater for meg. Ja, altså. Og så når du prater, sånn som nå, sånn som nå, sånn som nå, sånn som nå, sånn som nå. Ja, så er det jeg som snakker når du snakker. Hva sa du? Så, jeg prater for begge to. Er vi gift? Nei, vi er ikke gift. Konrad, ja, ja. Jeg snakker med magen. Jeg snakker med magen. Det er ikke en dritt, ja, altså. Det jeg sier er sant. Vi gikk fra nei, satan. Hva da? Atjoho. Oi, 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 oi. Hæ? Oi, oi, oi. Han er skikkelig skikk. Hva er det du gjør nå? Tjoho! Hva driver du med noen? Nå sjekker jeg kvinnsfolk. La dem være fri. Jeg er dritfin. Ja, dritfin, altså. Yeah! Hvem har lært det av Tom Jones? Sånn Tom Jones, det sitter presumptivt intelligente mennesker her i dag. Å, hvor enn da? Sitter det veksen ordentlig intelligent dame der sånn? Hun har med seg mannen sin, så ikke snakk til han. Ok, for han er støgg, altså. Du kan ikke si til mannen sin. Skal jeg si det? Han indrer til en. Kan du be om unnskyld? Kan du be om unnskyld? Kan du be om unnskyld? Eller så. Eller så. Eller så. Eller så. Eller så hva da? Eller så tar jeg med på konserten. Med allsang på grensen. Oi. Og Tommy Steine er programleder. Ok, ok, ok. Unnskyld, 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 unnskyld. Tante, det. Du, dette her går for langt. Ja, for langt. Vi har fått beskjed. Vi her har fått 4 minutter for å underholde seg folk og gjøre furore og få glansnummer. Ja, så ødelegger du det. Jeg har ikke ødelagt på 30 sekunder. Nå holder det. Kan du gå fint da? Jeg skal ha litt til. Nei, vi har fått beskjed. Vi kan ha litt til. Nå kan du snakke. Jeg er tørst. Ja. Jeg er tørst. Jeg vet du er tørst. Ja. Må vi ha drikke da? Jeg skal. Hvis jeg er tørst, skal jeg hente vann til deg. Hei, hei, hei. Jeg er så tørst. Ikke skitten. Skal dere på fest? Vi skal på fest. Men Katarland? Hun er der. Ja. Men hun er gift. Hei, gammel. Bare våkne. Jeg ser ut. Kom, pappa. Jeg forsvant nok, da. Ja, pappa. Ja, pappa. Gerhardsen! Gerhardsen!
Hva er det med garasjen? Hva er det med garasjen? Det der en fin konge. Gerhardsen var statsminister. Gerhardsen var statsminister. Ja, det var jo det han var. Ja, det var det han var. Ja. Han var helt konge. Ja, kongen heter Harald. Hans. Harald. Hans. Harald. Hans majestet kong Harald. Ja, hva var det som var så bra med Gerhardsen? Hva var det som var bra med Gerhardsen? Det var fint, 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 fint. Det var samtidig ikke neger. Nei. Det er ikke lov å si. Det er ikke lov å si. Det finnes ikke neger. Det finnes ikke neger. Finnes det ikke neger, Inge? Neger er et stygt ord å si. Neger er et stygt ord å si, pappa. Jeg skjønner ikke det. Altså, neger i alvor, jeg. Jeg kjente en som var nesten neger. Ja vel. Han var fra Italia. Du er rasehater hvis du sier neger. Jeg er ikke rasehater, det er det verste jeg vet. Det er det verste jeg vet. Jeg er rasehater. Det er rasehater. Ja, det er fint. Og negere. Dette vil ikke jeg være bekjent av, pappa. Dette vil ikke jeg være bekjent av. Hva da? Det du sier nå. Hva da? Det du sa nå. Hva jeg sa nå. La oss glemme det her. La oss prate over. Kongora, det er da tolke. Mette Marit også fra folket. Mette Marit er også fra folket. Nei, hun er fra Kristiansand. Du er på alder som nå, pappa. Ja, fint, det er fint, det er fint, det er fint, det er fint. Det er litt 96. Hva da? Det er litt 96. Du mener at? Det er litt 96. Du mener at? Ja. At dere? Ja. Hver eneste dag. At dere? Ja. De unge søstrene kaller det vask. Men de lurer ikke, nei. Det kommer en kar der, han har kanon. Det er ikke kanon, han har kanon. Det er kanon. Nei, det er tyskerne kommer, tyskerne, alle gang i det, kring alle gang i det. Pappa. Hva skjer nå? Nå skal vi prate om mamma. Hun snakket noe indeling. Hun snakket hele tiden. Snakket. Nå er hun død, pappa. Nå er hun død. Hun er ikke helt. Nei. Hun er hos Gud. Hun er hos Gud nå. Ja, stakkars deg, Gud. Kan du ikke si noe vakkert om mamma? Ja, skal jeg si deg, gutten din. I over 60 år elsket jeg en og samme kvinne. Det var pent sagt. Ja, og da godt din mor ikke kjente til henne. Skal jeg på nå? Nei, du er ferdig, ditt skrukketroll. Jeg er sure, gneldrebykja til han, sjalu. Ja. Josan! Nå er det min tur! Nå er det min tur! Hva sa han da det er artig? Hva sa han da det er artig? Hva er det det? Hva sa han da det er artig? Jeg er artig nok! Nei, dette han har gilt! Hæ? Dette han har gilt! Kan du hilse på? Jeg heter Ola! Ola Totetgar! Totet! Ja, Ola, da var vi her. Hæ? Da var vi her. Åken er du? Åken er du? Hva sa? Åken er du? Hvem? Jeg er? Jau. Jeg er grunnen til at du er her. Hæ? Jeg er grunnen til at du er her. Er du faren din? Jeg er dokkemakeren. Hæ? Det er jeg som får deg til å leve. Jeg er ikke dokke. Du er en dokke. Jeg er ikke dokke. Du er en... Jeg er ikke dokke. Det sitter folk her sånn i salen. De vet at du er dokke. Det er ikke sant. Disse folk er ikke dumme heller, ikke sant? Hæ? De er ikke dumme heller.
Helt sikker. Ja, selvfølgelig. Hva er det du gjør her da? Jeg er her i dag for å gjøre det jeg liker aller best. Hæ? Jeg er her i dag for å gjøre det jeg liker aller best. Da har ikke jeg tenkt å gjøre det du liker aller best akkurat her. Jo. Du sitter og solker i kikkerne også, jo. Ja, men de har betalt penger for å se meg gjøre det jeg liker aller best. Ja, oskatten! Og si kjæringa di, kona mi synes det er greit, bare ta betalt for dette. Ja, oskatten, nå skal vi gjøre det sammen. Nei, skal jeg... Jo, nei, skal jeg... Au! Jeg skal ikke... Det er beslutt nå! Pokker! Pokker! Hei, det er sant! Det er beslutt nå! Jeg får ikke puste! Det driter jeg i! Hei! Altså, slipp! Et nok kønt! Jeg kjenner ikke at bygget alle går holofilet alle! Du har misforstått! Hæ? Du har misforstått! Hæ? Jeg prater med munnen igjen! Hæ? Slipp! Det jeg gjør, jeg står her og snakker... Herregud, jeg snakker med munnen igjen. Det er sant. Altså, så hør her, altså, nå skal jeg gi deg et litt eksempel. Sjå nå. Gi meg en setning jeg skal si. Det er ikke lov å bevege kjesten. Ok, det er ikke lov å bevege munnen. Nei, kjesten! Skal jeg si det? Jo. Altså, er du klar? Altså, sjå nå, driten seg ut. Er du klar? Jeg er klar. 1, 2, 3. Det er ikke lov å bevege kjesten. Sånn, hva sa jeg det? Nei, det gjorde du ikke. Jo, nei, det gjorde du ikke. Hvem var det som sa det da? Det var det jeg som sa. Kan du lukke igjen munnen? Hæ? Kan du lukke igjen munnen? Nei, det er karen ikke sånn, det er ikke sånn. Lukk igjen munnen. 1, 2, 3. Det er ikke lov å bevege kjesten. Hvor er ni helskotten? Den klarer ikke du. Slutt med det, jeg tar fra deg stemmen. Kan du ta stemmen din? Du kan ta fra deg stemmen. Kan du ta? Jeg tar stemmen din, hør. Hæ? Nå er det jeg som har stemmen din, du har ikke stemmen igjen helt da. Har du lyst til å få tilbake stemmen din? Inni da. Men i helskotten sitter helvete. Nei, da var det helt dritt. Det vi nå skal gjøre her. Hva er det da? Dette er en mikrofon. Hæ? Det er en mikrofon. Ah! Jeg har tenkt å ta en sang, og du har tenkt det, ja, og den har jeg laget selv, ok, den er helt ny, der, og den, det er en slott, det er en slott, ja, og den er nyslott. 1, 2, 3, 4. Det er halvkast og gammel, og så regnlende kur, ikke sykker, sette såre, går det snys, jeg synger, det er gammel, så tiger, og hinkukker, dytte, jeg knister ikke dagen, så låner det. Er nysyst, og dette klir, jeg skal se ut, hvis det er igjen, det kjenter, eller geitoder. Jeg sædler dyen, og det er slott, og nå setter jeg tutt ut til kyr, og tjo! To fader ittan, rett inn i tittan, tjo! Jeg synder litt av lei, og synder litt av lei. Altså, en gang til, nei, altså, hør her, en gang til, jeg klarer ikke å gjøre det der. Jeg klarer ikke å puste fort. Det er dritig. 1, 2, 3, 4. Det er han kan til gammel, så regler det kyr, ikke sykket etter tår, går det styrt, gjør det sier det gammel, så tider det hit, hvor lydde jeg knis, ikke dagen, så låner det. En gang til! Hallo på deg igjen! Fy faen, nå er jeg laget narsspill! Jeg har vært bedt i folk jeg gjemmer han i! Hallo, Tore, det er jævlig kul du er, altså, Konrad! Ja, jeg vet det!